Bilen slipper det i vei. Nummer 1, Avonako løser strålene. Er helt sjef i kampen om teten. Utenfra kommer 4 Mifresel, som forsøker seg. Via sporene også 5 Chloe B er inne i svingen. Til oversikt sporene nummer 7, Supreme Sun. En Avonako der framme ligger litt på nå, har fått flere lengder. En Avonako som raser av gårde. Får en 4-5 lengder ned til nummer 4, Mifresel, med som tredje gjest. Det er 3 BRUN som etter seg som fjerde har 5 Chloe BR. Først i anspor nummer 11, Yankee Nova S. Andre par utvendig for 9, Jane Templey. I tredje spor kommer nummer 8, Muscle Love. 500 meter gikk på 13,9. Under ledelse av nummer 1, Avonako. En Avonako fram via anspor litt lengre bak. Elvienken Nova S leder ryggen. 4 Mifresel. Innvendig tredje 3 BRUN. Fjerde innvendig 5 Chloe BR. Femte innvendig på nummer 2 Caspian BR. Harry fortsetter via sporene med nummer 8 Muscle Love. Annen utvendig 9 Jane Chimpley. Deretter i tredje utvendig 7 nummer 6 Jayan Bonanza. Fram til 1000 meter med Avonako har dempet. Kjører første 1000 på 17,5. Da tar 8 Muscle Love opp. Det er 1000 igjen for nummer 1 Avonako. Gunnar Austevoll i front. Har på sin utside 11 Yankee Nova S i leder ryggen. 4 Mifresel. Andre par utvendig 9 Jane Templey. Tredje utvendig har nummer 6 Jayan Bonanza. Fjerde utvendig på nummer 12 Formula Photo. Fjerde innvendig har 5 Chloe BR runden fra mål. Følges av nummer 2 Caspian BR. Deretter følger nummer 10 Giraff og 8 Muscle Love. Ut mot den siste bortre langsiden med nummer 1 Avonako. Leder foran 4 Mifresel. Fra køen kommer nummer 12 Formula Photo. Da angriper også Kolle. Her kommer 9 Jane Templey. 9 Jane Templey via tredje spor nedover den siste langsiden. Ny fart, full fart på nummer 1 Avonako. Imellom går nummer 11 Yankee Nova S. Det betyr en drøy siste 5-600 for nummer 9 Jane Templey rundt den siste svingen i sporen. Også 12 Formula Photo. I leder ryggen har vi 4 Mifresel. Men det er en Avonako som fortsatt virker fryktelig sterkt der framme. En Avonako som rykker her i utgangen av svingen. Får noen lengder ned. Jane Templey kommer opp på annen i utgangen av svingen. Det er nummer 1 Avonako som har flere lengder ned til nummer 9 Jane Templey. En Avonako har fått en 10-15 meter ned til Jane Templey. Avonako har avgjort. Bjørn Larsen, Gunnar Austevoll, nummer 1. Avonako er suveren. Vinner med 10 meter til nummer 9 Jane Templey. Tredje til 3 BRUN.